han begynte å klatre rundt huset for å få tak i oss. Og vi bare løsner båten! Ah! Como se llama, bonita, mi casa, su casa. Hallo sammen, velkommen tilbake til min kanal. I dag så tenkte jeg at vi kunne ha noe som heter Storytime. Jeg ble inspirert av en som heter Herman Dahl. Så dere kan bare gå opp på søkegreia på YouTube og søke på Herman. Så melder dere om D-A-H-L. Men i hvert fall, jeg skal fortelle en historie som er litt sånn... Jeg begynte å skjelve. Men, ja, i hvert fall. Ikke sant? Vi var i Sverige, og så er det et sted som heter Lagunen. Så vi har jo hytte på Strømstad, så da kjørte vi jo... Da tok jo, vi pleier alltid å kjøre båt da, og bade og masse sånn. Så da tok vi en som heter Sandra, en jente, hun har en båt. Og så en venn av oss som heter Sander har en båt, ikke sant? Og da kjørte de to båtene stappfulle med masse folk. Og så parkerte vi på en brygge. Og denne brygge hadde vi parkert på et par ganger før. Så vi tenkte bare, la oss parkere der, det skjer ingenting. Så når vi hadde parkert der, så er det jo sånn der, du må på en måte klatre rundt med så lite sånn skur, eller sånn bittelite hus, sånn båthus, du må liksom klatre. Og så når vi kommer der da, så kommer det en sånn svensk syklist mot oss, og går av sykkelen, og er i full for, han er full forbanna. Helt forbanna, det er nesten så det tyter ut røyket av ørene hans og nesa hans bare som en sånn tog. Og så begynner han å banne og skrike og si sånn, dere må sette helvete og pelle dere bort herfra. Jeg vil ikke se dere her igjen, sier han. Han vil ikke se oss her igjen. Og hvis han ser oss her igjen, så jeg vet ikke, husker ikke helt hva han sa. Men så begynte han å si sånn her, at vi burde skjønne det, altså han sto skreik, og han var kanskje om 50-40 år, og vi ble jo livredde, ikke sant? Og så klatret vi rundt i skuret, og ikke båten, så sto han og trampa, og da var det en i Sander sin båt, som gjorde, en som heter Sindre, som gjorde sånn her, til han mannen, og da gikk han i helt ekstase. Han begynte å klatre rundt huset for å få tak i oss, og vi bare, løsne båten! Løsne båten! Ikke sant? Vi ble helt gæren, vi bare, løsne, hvis ikke vi løsner, så blir vi tatt. Og så fikk vi løsne av båten, og så Sindre, han bare, ha det, nå stikker vi. Og han gamle mannen tok opp en telefon, og begynte å filme oss. Ikke sant? Og så kommer, og så alle gutta tar sånn her hette over seg, for å ikke bli filmet. Og så, jeg ble sliten av å fortelle dette. Og så kommer faren til en vi kjenner som heter Philip. Bort, ikke sant? Og da tar han der gamle mannen som sto, eller ikke gamle mannen, men han mannen som skjeftet skikkelig på oss, ba han om å komme til han, ikke sant? Så drev han om å snakke, og så da sa faren til Philip at det er jo ikke privat brygge, og sånn. Og så fikk de snakke da, i kanskje sånn ett minutt, og så kommer han faren til Philip til oss, og så sier han sånn, ja gutta, det er greit, det er greit. Og så, bare sjekke om døra her igjen. Ja, fordi nå begynner det å bli skriking i historien. Bare, så hvis du har på deg hovedtelefoner, skru ned lyden litt grann. Mamma! Så, hvertfall, ikke sant? Og så kommer han bort til oss og sier, gutta, det er greit. Og så sa jo jeg, vi står ikke privat brygge. Og da sa han sånn, ja da gutta, vi har ordnet på det. Og da kommer han fra brygget og sier, har dere forstått det nå? Og da sier faren til film, oi! Du tar ikke den tonen til... smågutter, altså vi er 13 av, ikke smågutter akkurat. Og så begynner han der på brygget å si noe igjen, og da sier faren til Philip, hei! Jeg snakket ikke jeg nettopp til deg, du får ikke lov til å ta tonen til sånne småbarn. Og vi satt der, ikke sant, vi bare, shit, det kommer til å bli fight. Og så da begynner han på brygget å si noe mer igjen, og da sier han faren til Philip, hei! Du filmer ikke småbarn uten tillatelse! Du kan bli satt i fengsel for det! Og da, det ble sånn skriking frem og tilbake, og jeg satt der og skalv, og jeg og Mats, vi bare, til hverandre, fordi vi ble så sjukt hype, vi bare, og så, ikke sant, så kommer han bort, ikke sant, og så, og så liksom fikk vi ordnet opp med det da, og så, han far til Philip, så skrek og bare, hei, du tar ikke den tonen til småbarn, så drev han om og gjorde sånn da,
Og så stod, var det sånn litt, og så etter hvert så sa ikke han der, så sa han sånn der, og du kan, sa far til Philip, og du kan pelle deg vekk herfra, for du har ikke en dritt å gjøre her, når du snakker sånn til småbarn, og filmer dem uten tillatelse. Altså, nå snakker jeg lavt, men jeg kan si det han sa på ekte. Hei, nå peller du deg herfra! Du får ikke lov til å filme småbarn uten tillatelse! Du har ikke en dritt å gjøre her! Du kan bare pelle deg bort! Hei! Og så da gikk han bort. Og så dro vi fra lagunen, og vi skjønte nesten ikke hva som hadde skjedd. Vi satt der bare, hva skjedde nå? For liksom, vi trodde, og så han faren til Philip kom nærme brygga, og vi trodde han på brygga kom til å slå han andre. Og det var en av de sykeste opplevelsene opp. Opplevd hele mitt liv. Men uansett, folkens, tusen hjertelig takk for at dere så på den videoen. Hvis dere har lyst til å se mer storytime, så kliner dere til like-knappen. Og hvis du ikke likte den videoen, så tar du og klikker dislike. Og så fortell meg gjerne hva du vil se i neste video i kommentarfeltet. Og så snakkes vi i neste video. Snakkes.